De siste årene har vi sett en boom i treningsbransjen med utvikling og konsepter, enten det crossfit, funksjonell trening, train like an athlete, rehab, prehab, strongman, bodybuilding, you name it. Og mange treningssenteret kaller seg på sine nettsteder Norges råeste treningssenter. Jeg Erik Følli, og i samarbeid med treningsforum.no, AFPT, Stronger.com og Chillout Bags, så presenterer vi webserien Norges råeste treningssenter. En serie som fungerer som en uoffisiell kåring, hvor du som ser på bestemmer hvem treningssenter som best råest ved å like, dele og legge en kommentar i kommentarfeltet. Fordelt over 6 episoder har vi tatt rundt til 6 forskjellige senter i landet, med ulike nisjer, fokus og ulike markeder, for å se hva de har å by på, og vi har kjørt en prøvetype. Så som Arnold sier, la oss sette i gang. Deuces! Siste episode, episode 6 av Norges råeste treningssenter. Vi er på Domus Atletica, Blindern Oslo. Let's go! Velkommen til Domus Atletica. 11 000 kvadrat med treningsglede. Jeg heter Elisabeth Kjeve og senterleder her. Skal vi ta en runde? Jep, tar en runde. Ja, begynner vi å hoppe. Vi begynner å hoppe. Ja, for dere har pusset opp litt sånn, har dere ikke det? Vi har pusset opp i 3 omganger. Ja. Det ble bygget i 96, og så pusset vi opp i 2000, og så pusset vi opp igjen nå, nylig. I sommer, har dere ikke det? Jo. Stemmer. Da tok vi garderober og litt sånne ting. Når er det mest folk her og sånn da? Morgenen og ettermiddag. Ok. Ja, fra klokken 4 og ut på kveld. Ja, så er det ganske vanlig, egentlig. Ja, for oss er det ganske vanlig. Noen av de andre senterne våre har primetime tidligere. Ja, ja. Her er studio. Ja. Hvor stor er... Hvor stor er selve treningssenteret ditt? Vi har i overkant av 11 000 kvadrat totalt på treningssenteret. Ja, liksom bare treningssenteret? Bare det her var jeg faktisk ikke sikker på. Nei, jeg ønsker kult at det var så stort, men samtidig såpass åpent da. Ja. Åpent det. Åpent plass. Så har vi egen PT-zone her, men den er selvfølgelig tilgjengelig for alle når det ikke er PT her. Ja. Så har vi også en sal for deg. Her er det også mulig å bruke salen når det ikke er timer her. Ja, for her er det vanlige gruppetimer. Her er det gruppetimer og slingetrening, og PT-ene bruker også dette som et treningsrom. Ja, litt roligere. Litt roligere. Er dette bare for studenter, er det sånn? Nei. Det er for alle over 18 år, men hovedfokuset vårt er studentene. Ja. Vi er her for å gjøre deres hverdag bedre, så ja. Tilbudet er rettet mot studentene. Hvordan er priser og sånn der da? Vi ligger lavere enn konkurrentene våre, så prismessig så er dette det garantert mest gunstige stedet for en student å trene. Ja, hva vil det si? Måneds? Alt fra 169 måneder. Ikke mer da. Og da får du tilgang på alt? Alt! Svømmehall, alle 5 sentre. Ja. Hvor mange medlemmer er her totalt da? 21 000, men vi er i på stadig vekst. På alle 5 sentrene? Ja. Er det mange studenter som har PT-greier og sånn da? Ja, det er det. PT-produktet vårt er i kraftig vekst. Ja. Vi startet for noen år siden bare, og tenkte at det kan kanskje bli vanskelig med studentene, men det er det absolutt ikke. De er ivrige, og veldig ivrige på fremgang og progresjon og alt, så de benytter seg mye av PT-produktene våre. Og har vi også et unikt PT-produkt da, hvor du kan kombinere. Du kan ha svømme-PT. Egen svømmetrener. Egen svømmetrener. Du kan ha kosthållsfaglig. Det kunne jeg trengt selv, egentlig. Ja. Og så har du jo styrke, og vi har PT-er i de fleste grupper. Du kan også bruke massasjetilbudet vårt og kosthållsfaglig. Har vi egne massører, og egen kampsport-PT har vi også fått inn. Vi ser at behovet er der. Ja, det trodde jeg er ganske populært, kampsport generelt. Ja, og bevegelighetstrening har jo blitt veldig populært, og der er jo de gode. Hvordan er det nå? Er det mye folk nå kontra... Nei, nå er det stille. Nå er det stille? Ja, nå er det ganske stille.
Så da en del folk her. Det en del folk her. Dette i utgangspunktet mest rolige tidspunktet på dagen for oss. På Blindern som ligger rett borte her, der det trøkk nå. Ja, blir det mye venting og sånn da, eller går det greit? Nei, det går ganske greit. Vi har mye apparater og mye forskjellige type trening, så det går egentlig veldig. Ja, for du har mye forskjellige racks og sånt da, det bra. Ja, og så har vi fordelt det litt på forskjellige avdelinger, så man blir liksom ikke stående oppe hverandre. I Flerbussalen så det jo mange av idrettslagene til OSI som leier tid hos oss, bruker tiden her. Der det alt fra innebandy, håndball, fotball, basket, badminton har vi. Så det også kamper her og spesielle arrangementer. Ja, hvem som spiller her da? Det kan være alt. Vi har hatt landslag her, blant annet, på treninger. I håndball? Ja. Og det her åpent for si medlemmer som trener og... Det det. Nå som det ikke noen ikke der, så kan hvem som helst spille basket eller noe sånt. Baller får de lånt av oss i resepsjonen. Her sykkelsal. Og her det lagt opp til at vi skal få møller inn, som kommer etter hvert. Så da blir det litt møller todelt. Og møller og sykler. Ja. Blir det timer som man kan velge da, eller blir det møllertime, sykkeltime, eller begge deler? Det blir kondisjonstime hvor noen kan velge om de vil løpe, og noen kan velge om de vil sykle, og så blir det også separat. Og så vil salen være tilgjengelig når det ikke går timer her. Mange sykler der da? Nå har vi fått inn en god del nye, så nå tror jeg det en 40 stykk. Såpass da? Ja, nå er det flere enn det. Det som legger fullt, eller er det... Ja, vi har godt belegg på timene våre. Gruppetrening generelt, vi har over 60 timer bare her på Domus i uka. 250 totalt på senterne våre. Og vi har et snittbelegg på 70%. Vi har 6 saler totalt. 6 sånne her? Ja, med litt forskjellige størrelse. Ja. Så jeg tar dere nå bare i 2 av de største. Ja, hva som forskjell på de? Eller det samme type timer der? Eller det... Ja, noe det samme. Nede i salen som identisk til denne, der kjøres mye styrketreningstimer, så der står det mest av utstyret. Her oppe det mye dans, yoga, mye kurs. Er mye bruk, eller? Den mye bruk. Mye. OSI har sine treninger her, og så leier vi ut salen i tillegg. Så det koster 30 kroner for å leie salen, da kan man bukke seg på nettet når det ledig. Så den godt brukt. Hvor lenge får du da 30 kroner? 30 minutter. 30 kroner til 30 minutter? Hvis det er billig. Så låner man igjen da utstyret av oss i resepsjonen rekker til og sånt, så det trenger man ikke å ha seg. Er det inkludert i 30 kroner? Ja. Da låner vi bare ut rekkerter. Baller må man ha selv. Treningsøkta presenteres i samarbeid med Chill Out Bags. Fordi det jævlig digg å slappe av med en proteinshake etter trening. Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Takk for at du så på. Legg gjerne inn en kommentar I kommentarfeltet om hva du synes om episoden, og ikke minst treningssenteret vi har hos. Igjen takk til våre partnere I AFPT, treningsforum.no, chilloutbags og stronger.com. Hvis du hypp på å vinne en sånn en chilloutbag, alt du trenger å gjøre å slære opp inn I DMs. Neida, ikke det. Tagg en venn I kommentarfeltet på treningsforum.no sine Facebook-sider, og vi trekker en tilfeldig person som vinner. Om du vet mer om AFPT, chilloutbags eller stronger.com, så trykk på linkene som du finner I under videoen I beskrivelsesboksen under. See ya!